tidligere på Farmen. Gratulerer. Kristina ble valgt til første kvinnelige storbonde på gården. Det er jo veldig mange delte meninger om akkurat det å ha en kvinnelig storbonde, så veldig artig å kunne få lov til å bevise at også damene kan være en bra leder. Og en som reagerte på å få kvinnelig sjef var Andreas. Jeg mener jo at Kristina ikke burde vært leder i kraft av at hun er kvinne. Om hun setter seg ned i et hjørne og griner fordi at det blir for tungt, så er det helt greit. Da har ikke hun sviktet på en måte. Men hadde en mann gjort det, da hadde jeg sagt at nå må du jamme seg og ta deg sammen. Altså, det er faktisk et begrep. Du må manne deg opp. Og det er ikke uten grunn. For uten å snekre en innhegning til hesten, handler ukesoppdraget om å høste de store mengdene med korn som omkranser farmen. Det er veldig omfattende. Det er veldig mye korn. Så det blir tidsspørsmål og veldig fysisk krevende, da. Knut ble hjelper og flyttet opp til storbonden, mens Endre flyttet motsatt vei og inn igjen på soverommet med blant annet Ingvild. Jeg skjønner jo at det var lurt å komme ned igjen. Det visste jeg med en gang. Det var jo det her jeg trives. Og allerede etter første natt begynte ryktene å svirre om et nytt farmenpar. Ingvild! Ja. Det er på kjøssa i går. Det tror det er flere som har satt øynene i går. Knut var jo tidlig ute. Men så tror jeg han er litt døttet litt utover skillelinjen, så er det han Endre som nå ligger der og som liksom ligger i støtet til å få kloa i. Storbonden Kristina fikk også en tøff start på uken, da en sau var uheldig og skadet hornet sitt, og den lille kattungen fikk knekt halen. Det var ikke så veldig gøy å måtte heise det røde flagget for andre gang på samme dag. Nå spiser han. Ja, da er det bra. Ja, da er det bare vaske. Privilegiert er jo som får vasket dagene dine hver morgen. Skal du ha litt vann, eller? Det er for kjærest, da. Så flink du er, Knut. Ja, takk. På farmen foregår nå kveldsstellet av dyrene mens de venter på mentor. Det røde flagget ble heist på gården av storbonden Kristina etter at en sau og en liten kattunge var uheldig og skadet seg. Kristina har i tillegg flere andre ting å tenke på. Hun må snart velge førstekjempe og ber om råd fra Ragnhild og Jon. Så er du sikker på hva jeg skal gjøre med nå? Vet ikke. Jente eller gutt? Ja, vei, jeg vil ikke at du skal velge på Rion Eli. Det må jeg si. Nei, jeg skjønner det. Fordi at da er jo valget mellom meg og Eli din. Hun kunne ikke skått velge meg som velger Eli, ikke sant? Så da må jeg sikkert ut i kamp igjen. Men det her blir ditt valg, ikke sant? Du vet hva det er du føler for deg. Men jeg er en gud som føler at Marianne kommer til å velge meg. Kommer til å velge Eli. Jeg vet det, bare sier det. Nei, jeg tror det bare. Det viktigste er at du tar noe du kan stå for. Du må jo tenke på hva utfallet blir av uka etter der igjen. Hvem som eventuelt blir storbonden. Du må jo tenke på en måte hva som redder deg. Eller lengst frem i konkurransen da. Alle som er her er dine konkurrenter til syvende og sist. Ja. Så det er nødt til liksom, at du bare, å nei, hvis hun er hjem så blir hun lei seg. Hvis jeg drar hjem så blir jeg jo dritlei meg. Og uansett hvem som drar hjem så blir de jo lei seg og forbannet. Alle er her av samme grunn. Mine råd er jo bra både for Kristina og for meg. Hvis hun velger Marianne som førstekjempe, så vil Marianne velge mest sannsynlig Elin eller Ragnhild. Og da går en av de tre sterkeste jentene ut.
Så det jo selvfølgelig det beste for Kristina med tenker på videre konkurranse. Så jeg tenker bare at det selvfølgelig hadde vært mest... Hvis du skulle tenke for alle, så hadde det sett så best for en guttekamp. Ja. For at dem skulle fått det, men du, du må tenke på hva du... Ja. Du har liksom ikke vært presset i det hele tatt, da. Nei, jeg vet det. Sant? Det er så mange der. Ja, det er så mange der som bare flyt litt gjennom, da. Og ingen av dem har blitt presset, da. Ingen av dem har blitt presset en gang. Nei, sant. Men jeg vil selvfølgelig ikke at du skal ta en guttekamp. Nei. Og jeg kan ikke si at jeg vil du skal ta en jentekamp. For jeg tenker jo på meg selv. Ja. Men jeg tror nok du skal ta det valget selv og ikke... Ja, gå rundt og høre på det. Ja. Jeg er veldig usikker på hva jeg skal ta enda. Det litt vanskelig å ta imot råd, egentlig. Så jeg tror bare jeg må følge magfølelsen og det jeg selv velger å tro rett. Hei, Torbonde. Hei igjen. Det er røde flagget oppatt. Ja, det er det. Veldig mye på en dag, men nå er det en sau som blør fra hodet, og så er det en katt som har brekt halen sin. Nå ser vi på sauen. Ja. Hei. Det ser ikke så ille ut. Det er slik så hendig iblant. Det er det, ja. Og da blir det en kraftig blødning i samme, men så stopper det ganske snart. Ok. Det er veldig rettig at du har hatt den inn i et rom alene. Det er lettere å stange det opp hvis den er sammen med andre. Ja. Men pass på den, for det er jo et flokkdyr, sant? Ja. Men jeg tror ikke det er lenge før du kan slippe den ut. Sant? Ok. Mm. Men var det mer? Ja, nå nettopp så oppdaget vi på denne kattungen at halen er så brekt. Da får vi titte på den. Ja. Der ligger han. Der er katten, ja. Ser ikke ut til at den har det vondt. Nei, det gjør ikke det, altså. Hei, puss. Bakpå her, kanskje? Ja, her bakerst der. Ja. Nei, han er tvert av. En rett av? Ja. Okay. Nå må jeg ta den med. Ok. Må han putere den? Det må vi til kort, ja. Tror vi temme teppet med, så ligger du bedre med roven dine. Så. Og da får vi håpe at det ikke skjer noe mer i dag. Nei, det får vi virkelig håpe. Det er mer enn nok det her. Det må være nok på en dag, gutta. Vi håper det. Tusen takk for hjelpen. Bare hyggelig. Ha det bra nå. Det med sauen, du sa at... Det så ikke så veldig stygt ut, egentlig. Det var sånn som kunne skje. Og så katten, den var halva av, så han tok med seg katten for å amputere hånden. Dag, hvis du vil, så kan du ta dyrene i morgen. Ja, jeg kan gjøre det. Men da tar du alle. Ja, det er greit. Alle dyrene. Men vil du ha smågrisen i tillegg? Ja, jeg kan ta smågrisene, vel. Ja. Dyransvarlig når denne uka startet var han Knut. Knut har gjort en kjempejobb inn på åkeren parallelt med det. Og da er jeg meg villig til å ta dyrene, for jeg er ikke så flink på åkeren og har jævlig lite lyst til å holde på med det også. For å si det rett ut. Ja, har du fått vann og... Hæ? Vann og mat? Nei, jeg får ordentlig opp på. Ja. I morgen så skal Dag ha full fokus på dyra og ta seg dem. Så nå føler jeg at jeg kan ta kveld og prøve å få sove godt i natt og håpe på en ny og bedre dag i morgen, der vi kan få kommet langt på ukesoppdraget. Thank you.
Her gårdsidyll. Ja, nå det idyll. Ukesoppdraget handler om å høste alt kornet på farmen. Kornet skal knyttes til nek. Bindemetoden kalles bendil. Deretter skal det settes opp på staur til tørk. Jon har utdannelse innenfor jordbruk og har spesialisert seg på hest. Sammen med Ingvild har han ansvaret for å slå kornet ved hjelp av slåmaskin og hest. I dag har Andreas spurt om å få være med for å få en opplæring. Det veier noen kilo der. Det er ganske tungt, altså. Så du blir sterkere, mann, hvis du kjører hest hver dag. Nei, du... Litt sånn bias. Han er litt ung. Han er ung, ja? Ja. Ok. Litt sånn ungdom. Jeg lærer gjerne mer av han, altså, når det kommer til hest. Det har jeg sett frem til lenge, og... For hestområdet har jeg vært ganske blank på. Så at jeg kan lære noe her inne, det er en stor bonus, både for tida her og tida som kommer. Så sitter han liksom rett der med lårmusklene? Mm-hmm. Jeg synes Jon er flink til å lære bort. Han er tydelig og grei. Har du fått et spark når jeg har stått bak sånn før? Nei, den tryggeste plassen du kan stå. Hvis jeg står sånn sett her, mm-hmm. Han finner ut at han skal spenne. Mm-hmm. Så spenner aldri hesten rett ut sånn. Men han hopper opp med rumpa først. Ah, ja. Og det vil si at han dytter meg vekk. Ah, ja. Men hvis jeg står her, ja. Så treffer han meg rett i magen. Ja. Eller hvis jeg står her, da. Mm. Så alltid når du beveger deg rundt denne, så skal du liksom på en måte jobbe opp mot hesten, da. At du kan på en måte gå helt oppi. Å ja, at du er her helt kloss innpå, liksom. Mm. Ja. Da har du, og da har hesten liksom fullt overblikk hvor du på en måte befinner deg, da. Mm. Jeg har fått et helt annet syn på Andreas nå. Men det er vel fordi at det går an å diskutere ganske mye fornuftige ting med han. Han har til og med begynt å fortelle meg hemmeligheter og sånt, så det har snudd seg veldig. Samtidig så bryr han seg mye om hvordan dyrene har det her, og der står hun ganske litt. Nå har du kanskje egentlig litt lange tøyler, for tøylerne kommer for langt opp i magen din, ja. Når du styrer. Jeg må så hvis du korter litt, holder litt lengre frem, så blir det enklere å styre. Sånn. Var det sånn du tenkte? Mm. Kan jeg egentlig stoppe her? Må jeg smatte hele tiden, liksom? Nei, bare være mer bestemt med det. Hvordan skal jeg være mer bestemt, da? Hvis du smatter den frem nå. Hæ? Er det en bestemt smatt? Nei, det er helt klart. Plutselig nå, jeg ser på han som en kompis, rett og slett. Det hadde jeg aldri trodd jeg skulle sagt. Kom igjen! Hvis du ikke reagerer, så bruker jeg en i tømmen. Jeg følte at det var litt min greie å styre en hest, altså. Jeg trivdes med det. Jeg tror det faktisk er viktig å ha... Dem som styrer et dyr, bestemmer over et dyr, er litt bestemt. Det er viktig å for dyr at du viser hvem som er sjef. Andreas eller Marianne? Ja, Andreas og Marianne. Det er de to alternativene. Liksom. Så må det bli om Marianne. Nei, jeg vet ikke. Vi får håpe det ikke blir en jentekamp en dag. Det må du unne oss. Nei, vi er jo equal nå. Nei, vi er ikke equal. Hvis det blir en guttekamp nå, er vi equal. Ja, det er bare en gutt som får gutt. Ja. To jenter. Det må liksom bli en gutt. Og så plutselig at du valgte Cecilie. Du visste at det ble meg eller Elin. Du må ta. Du visste at du... Så må du stå i det nå. Ja. Ja, men jeg visste jo at du måtte slå. Åh. Ja, du visste jo det at det var meg eller Ingrid som måtte ut i kamp. Ja, det var jeg. Det er sant. Ja, så... Jeg orker ikke føle meg trua. Men det var jo likevel et klok valg.
Ja, ikke, jeg merker ikke at hun ikke er her, helt ærlig. Jeg gjør ikke det, men det kan hende andre som merker. Det kan hende de som har vært mer sammen. Ja, ja, det er sant. Sammen, jeg merker ikke. Jeg tror Kristina vet egentlig hvem hun skal velge. Kristina har snakket veldig mye om at hun vil ha ut Andreas. Det har hun gjort i flere uker. Så i forhold til det, så synes jeg kanskje hun tar det riktige valget hvis hun følger det hun har sagt og tenker. Jeg gir noe helvete av å havne der ute på denne øya. Skal jeg syke meg opp, og skal jeg faen meg klenke til henne når jeg kommer tilbake? Jeg havner ikke som første kjempe. Og når det blir det første kjempevalget, så skal jeg ta den der. Nei, altså, jeg blir veldig skuffet hvis to velger meg, for vi har blitt så gode venner. Skal jeg ta den der? Nei. Men hun velger ikke deg som første kjempe. Nei, det gjør jeg. Aldri i livet. Nei, det gjør jeg. Hvorfor skal hun velge deg? Nei, nei, nei. Nei, det gjør jeg. Da har vi jo Joar foran deg, tenker jeg. Ja, og Andreas. Når det gjelder første kjempevalget, så tror jeg hun Kristina velger Andreas som første kjempe. Og velger hun Andreas, så kan alt skje. Da skal jeg være ferdigpakket og klar til dyst hvis det er sånn det blir. Kommer opp en tur, jeg, Knut. Du har ikke lov å være der oppe. Nei, det kan få konsekvenser. Utendørs kan jeg vel være. Jeg vil bare gå trappa. Andreas får se noen hang-ups da, når du først er der. Det er grunn til å bli bekymret. Sjøya. Så klar med 16 da, imponert. Ja. Det er helt oppå. Ja, det er gult. Ni. Man passerer ni. Jeg har ikke sliten, eller? Passerte. Jeg gjorde det. Jeg sa du hadde passert ni. Nå kunne du bare kommet til ni. Vær så god. Din tur. Ja. Nei, slit meg ikke ut på det der. Jeg skal ikke vise noen ting. Så gjelder tål på tvekampen. Det var egentlig ikke så vanskelig. Nei. Valg. Jeg har noe med lommer. Lindby? Nei. Velkommen til første kjempevalg. Takk. Andreas, du er en utrolig interessant fyr. Du har veldig spesielle meninger, men jeg tar ofte meg selv og blir veldig fascinert når jeg hører du snakke. Du har veldig mye kunnskap, mye forskjellig å komme med. Takk for det. Endre, en typisk god gutt. Du har alltid en sang på lur, alltid blid og glad. Samtidig er du veldig glad i å gå i bar overkropp. Marianne, beundrer positiviteten din. Du tar alle utfordringer på strak arm. Ingenting er umulig, og generelt veldig positiv jente. Står på, flink å jobbe. Ingvild, du slutter aldri å imponere. Du kan utrolig mye. Samtidig som du er veldig søt og snill og ser ut som du er tatt ut av en melksjokoladereklame. Det har ikke vært lett å ta det valget her. Det har vært veldig vanskelig, mye vanskeligere enn jeg hadde trodd. Det er mye å tenke på. Skulle ta konkurranse, skulle tenke på trivsel. Jeg har valgt å tenke på meg selv, rett og slett, på konkurransen. Hva jeg burde gjøre for å komme lengst mulig. Derfor har jeg tenkt at det beste hadde vært å ta en jente. Straks på farmen. Første kjempevalget blir ikke helt som deltakerne forventet. Men en må man ta, og det er et spill. Så valget mitt har dessverre falt på. Det overrasker meg litt. Og et brev dukker opp på graven til Eirik Landmark. Nå går vi i krig. Nå kommer vi til å smelle her. Hva faen?
Det er fire jenter jeg velger mellom her som jeg absolutt ikke har lyst til å ta noen av. Jeg føler jeg kommer veldig godt overens med alle. Men en må man ta, og det er et spill. Så valget mitt har dessverre falt på at det blir... Marianne, som blir for kjent denne uka. Åh, jeg så at jeg aldri skal måtte grine. Og det er ingenting personlig i det hele tatt. Nei. Fylt ut konkurranse og ja, måtte ta et valg. Ja. Jeg var forberedt. Det er ikke gøy i det hele tatt. Jeg har hele veka sagt til Kristina at hun må tenke på seg selv. Og da har jeg visst hele tiden at jeg bør i faresona. Jeg har virkelig ikke lyst til herfra, så da ble jeg litt lei meg. Men sånn er spillet. Så jeg tenker meg tilbake hit. Så blir jeg veka til. Bare forberedt på dere. Jeg har nok tenkt mange ganger at det er kjedelig å se på interfighter, men nå gleder jeg meg. Jeg skal love deg en skikkelig dyste fight også. Gi ikke med meg det første. Hardt å være igjen på formen. Ja. Skal ikke være lett. Litt spill. Det er det. Jeg synes Marianne har taklet det og blitt først kjempe utrolig bra. Jeg er veldig imponert over hvordan hun har tatt det. Fy faen. Skal jeg så jævlig god mat. Men... det er sånn jeg gjør. Beatrice. Liksom, det er mye bedre da, på dine måten, der jeg faktisk kan ta det som et kompliment at du ser meg som en sterk konkurrent. Du er en sterk konkurrent, da. Og det gjør mye lettere. Jeg kommer bedre aldri nag til Kristina for noe sånt, og kommer til å fortsette å bli gode venner. Ja. Jeg skal tilbake hit. Skal jeg prege konkurransen videre. Jeg har noe der bestemt meg for hvem jeg skal velge. Så... skal velge meg? Jeg har sagt det til deg før. Jeg kommer aldri til å velge deg før jeg må, for det... har de valgt deg? Skal jeg si at jeg skal si på andre ting? Jeg og Marianne, vi skal spare kampen til finalen. Ja, for du er den personen jeg vil skal vinne hvis jeg selv ikke kan vinne. Da fikk hun aldri tatt deg ut. Ja. Så nå skal vi spare deg for det oppdraget. Sånn det blir greit for folk. Jeg gleder meg til at vi skal vinne. Jeg blir kjekk med kamp. Å få jernbanelinja hit førte Valdres inn i en ny tidsepoke. Plutselig ble det lettere å transportere varer til bønder og næringsliv. Noe som skapte grunnlag for ny industri og moderne masseturisme. Grunnet private krefter og en enorm pågang fra Valdres-folket, sto Valdresbanen ferdig i 1906. Hør den enestående historien om togbanen som ble bygget mot alle odds. Ja, han ble såpass deprimert av det at han tok sitt eget liv. Han gjorde det etter slutt. Det ble umulig for han å leve med den kritikken som ble reist mot den. Fra ljå og håndkraft til hestedreven slåmaskin. Vi ser nærmere på en av de eldste slåmaskinene i Norge. Det er litt skummelt, da. Det er skummelt å prøve dette. Klart, dette her er svære greier. Hvis den løper ut med det, så kan det være skikkelig farlig, altså. Valdresbanen strekker seg gjennom unike natur- og kulturlandskap i det indre av Østlandet, og har mer enn mye annet påvirket utviklingen av land og Valdres i dette århundret. Fra 1906 til 1937 var banen privateid, men i 1937 overtok NSB og drev den frem til nedleggelsen den 31. desember i 1988. Ja, Bjørn, den der Valdresbanen har en fantastisk historie. Det var ikke selvfølgelig at det skulle bli jernbane her. Neida, det var det jo på ingen måte. Byggingen av Valdresbanen var jo knytt opp mot byggingen av hovedsambandet mellom øst og vest, mellom Kristiania og Bergen. Spørsmålet var om den skulle bygge banen gjennom Valdres, eller om den skulle bygge banen gjennom Hallingdal. Og etter slutt så bestemte Stortinget at banen skulle bygges gjennom Hallingdal. Men
folk i land og Valdres ga seg på ingen måte. Der fikk drive gjennom at Valdresbanen skulle bygges som privatbane ved hjelp av et spleiselag. Banen ble kjempet frem av Valdresbanens far, Ole K. Ødegård fra Vestre Slidre, og var et stort spleiselag i et offentlig og privat samarbeid mellom staten og alle kommunene fra Oslo og helt opp til Vang i Valdres. 1. januar 1897 valgte fylkestinget en jernbanekomité, hvor det ble bestemt at linjen skulle bygges fra Eina til Fagernes. I mars 1899 behandlet Stortinget saken. En trasé som blant annet ingeniør Søren Sørensen hadde vært med og strukket opp. Og i mai samme år fikk kommunene konsesjon. De skulle bygge og drive banen, som endte opp på hele 110 kilometer. Ja, 110 kilometer jernbane, det er ikke småtteri. Kontraktsummen den var faktisk bare på 3,8 millioner kroner. Banen ble bygd ferdig for 4,5 millioner. Det gikk over, da. Ja, det gikk litt over kontraktsummen, så det ble jo et problem. Det førte jo til at det ble stopp i jernbanebyggingen i et års tid. For da de kom til Tomsåsen, det høyeste punktet på banen, så da var det slutt på pengene. Da ble det bråk og bruduljer, og Sørensen ble veldig kritisert fordi at han hadde brukt opp alle pengene uten å få banen ferdig. Ja, han ble såpass deprimert av det, at han tok sitt eget liv. Han gjorde det til slutt. Det ble umulig for han å leve med den kritikken som ble reist mot den. Prosjektering og drift av banen de første årene ble satt bort til kontraktør og jernbanebygger Søren Sørensen på hans anbud på 3,9 millioner. Byggingen av banen overskred budsjettet, og det ble rettet sterk kritikk mot Sørensens manglende evne til å styre økonomien i prosjektet. Dette til tross for at hans anbud lå 1 million kroner lavere enn det staten tidligere hadde stipulert. For Sørensen ble det umulig å leve med all kritikken. Og i februar 1904 valgte han å ta sitt eget liv. Etter at pengene tok slutt, ble det en lengre stopp i arbeidet. Men etter hvert greide man å skaffe mer penger, og det ble leid inn ekstra mannskap slik at arbeidet kom i gang igjen. Den 29. september 1906 kunne kong Haakon den 7. åpne banen offisielt frem til Fagernes. Og noen dager senere ble banen åpnet for ordinær drift. Hvilke karer var det som bygde jernbanen? Vi brukte å uttrykke rallar eller sluss. Rallar er jo et svensk ord, egentlig. Det betyr å rulle eller trille. Men i Norge så er det norske ordet er jo egentlig slusk, da. Og det var jernbaneslusken. Jernbaneslusken, ja. En god del av deg ble nok rekruttert fra gardsbruka rundt omkring, men en del av deg var også slusk som forflyttet seg fra anlegg til anlegg. Og en del var rallarer som kom fra Sverige. Når jeg ser jernbaneskinnet her, så tenker jeg at det måtte være et hardt arbeid å opprette det. Ja, det var ganske hardt arbeid. Og det ble jo sagt at entreprenøren Søren Sørensen rett og slett bygde banen etter initialer i navnet sitt. Men det hadde nok sammenheng med at banen ble bygd som privatbane, og da hadde de små midler å bygge for, og da var det enklere å bygge rundt en fjellknaus enn å sprenge seg gjennom. Valget de sto overfor var om banen skulle legges nede i dalføret eller oppover bergsiden. Det endte med at de bygget den oppe i bergsiden. For nord i Etnedal måtte de sprengt fjell og bygget en flere kilometer lang tunnel for å komme frem til Aurdal, Leira og Fagernes. Hvordan foregikk arbeidet her på Valdresbanen? Du vet at det var enkle midler. Det var jo med hakke og spade, egentlig. Det. Og
De hadde jo små traller som de frakta masse og stein på. Hvor mange måneder må det til for å få jernbanen ferdig? Nei, du vet, i anleggstida så da ble det jo sagt at det var en 1000 arbeidere i sving på litt over 6 år. De bygde omtrent 7-48 meter om dagen. Ja, men det er ikke dårlig det. Nei, det er jo ganske bra det. Veldig bra, vil jeg si. Ja, ja, ja. Altså, det er imponerende. Det er imponerende. Hva har jernbanen betydd for Valdres? Det førte jo til stor utvikling. Jernbanen var jo det før i tida som bilismen ble senere, og kanskje dataindustrien er i dag. Det var skikkelig svære greier. Det førte jo til en knoppskyting langs jernbanesporet. I tillegg så skulle det bygges jernbanestasjoner, vokteboliger, dressinbuer. Og vi fikk for eksempel 2 cellulosefabrikker langs banen. Ja, for Dokka ville jo ikke eksistert omtrent uten jernbanen. Nei, Dokka hadde jo 15 innbyggere før banen kom, og etter en stund så var jo Folkedal flerdobla, og i dag så er det jo nesten 3000 innbyggere på Dokka. Byggingen av Valdresbanen fikk store positive konsekvenser, og nye tettsteder som Eina, Hov, Dokka og Fagernes vokste frem. Banen skapte fremtidshåp og førte til en rivende næringsutvikling som igjen skapte grobunn for masseturisme til Valdres, og flere høyfjellshotell ble bygget. Valdresbanen var en stor turistbane. Spesielt var påsketrafikken stor. Og på 50- og 60-tallet ble det satt opp egne vinterturisttog som gikk fra Stockholm til Fagernes. Etna stasjon, 479,7 meter over havet. Takk for nå. Takk for nå. Jordbruket i Valdres er i endring, mye på grunn av jernbanen som har kommet hit. Moderne redskaper blir tilgjengelig, og på gårder som har råd til det, så går det til anskaffelse av sånt utstyr. Nå skal vi se nærmere på ett av disse redskaper, nemlig den hestedrevne slåmaskina. God dag, Ole Jakob. Hei, hei. Ja, det måtte være en voldsom overgang å gå fra ljå til så flott slåmaskin. Ja, da blir livet mye enklere. Det er klart, da ble det tyngste arbeidet borte i slotten, og man fikk gjort jobben mye raskere. Så en god jobbmann sier at kunne slå et mål om dagen. Hvorfor kan man slå med slåmaskinen her da? 5 mål i alle fall. Det går fint. Så du kan spare 5 arbeidsmann da, omtrent på... Ja, det er helt sikkert. Også den som slår kan jo sitte her og ha det ganske behagelig i forhold til slite med jobben. Ja. Men det er ikke billig redskap det her? Nei, det er jo det mest kompliserte og naturligvis mest kostbare som finnes av hesteredskap. Det er det. For de bøndene som hadde råd til det, ble det en stor forbedring da de hestedrevne slåmaskinene kom til gårdene på begynnelsen av 1900-tallet. Slåmaskinen var en del av nyvinningene i landbruket, og vil for alltid stå som selve symbolet på den nye tiden innen jordbruket. Ja, kanskje fortelle litt om drivverket her og hvordan maskineriet faktisk fungerer. Det er gjennom hjulene, så hjulene fungerer altså på samme måte som kraftuttaket på traktor. Det reliefet her gjør at den får godt tak i bakken, og så driver hjulene, begge hjulene driver akselen. Og så er det, inni her er det da flere tannhjul som går inn i hverandre med utveksling, og som da driver en aksel videre her, og dette hjulet her, som da driver rundt. Det er akkurat sånn som du ser på gamle damplokomotiver, ikke sant? Det går sånn, ja. Og duft, ja, ja, ja. Og så begynner det, og sånn er det her også. For da drar den rundt og rundt, ja. Og da går knivene opp og ned, frem og tilbake. Da går knivene frem og tilbake, og da kan du si, fungerer omtrent som en saks. Den skjærer gresset av på hver av disse. De må slipes hver eneste dag, disse knivene. For ellers så sliter hesten seg fullstendig ut. Du, kunne man lempe ned knivene, så man ser hvordan det ser ut når det er på.
Men det her, jeg tar bare for veiledning for å se hvor du er i løypa. Nei, det fordi at når jeg slår en meter, den en meter bred. Ja. Og så neste gang, så skal jeg da kjøre forbi her. Og da det viktig at det ikke ligger gress som allerede slått oppi det gresset jeg skal slå. Så dette da med å legge gresset pent på plass. De fleste deltakerne på farmen har naturlig nok ikke særlig mye erfaring med slåmaskinen. Har du noen råd til deg? Lær av hesten. Hvis hesten har gjort det før, så kan du lære av den. Det utrolig fort en hest lærer å gjøre et arbeid. Altså slår du en eng, eller skjærer du korn, så det jo å følge raden bortover, sånn at du ikke blir stående igjen helligdager. Og når hesten har lært det, så følger den kanten, og du kan bare følge etter. Altså. Det så bra, da. Hesten flink til å lære, så man kan stole på den. Men det et tillitsforhold mellom hest og den som kjører. Det det. Man må lære hesten å kjenne før man begynner å arbeide, fordi at da stoler hesten på deg. At han likte veldig godt å bli klødd her, ja. På skulderen. Han likte det der. Oppe her. Ja, du legger ned uen, så rett han triller på siden. Søvnet. Ja, det her er jo når vi ligger og rir, så vi bare holder handen på muskulaturen her. Kjenner jeg det, trykk der. Jeg synes hestene er fantastiske dyr og fantastisk fascinerende dyr. Og den nye hesten som vi har fått er jo et voldsversk av muskler. Jeg blir veldig fascinert av det. Og, jeg synes hester er dyr som fascinerer meg veldig. Vil du gå foran meg? Ja. Det ikke så veldig mange som har erfaring fra hesterne. Og de som har erfaring har kun erfaring med ridning. Så folk forventer at jeg tar alt ansvar for det å hente en kone med hest, altså å kjøre dem og ha kontroll over det. Jo, den var her. Dritskummelt, da. Det skummelt å prøve dette her. Mm. Hva tenker du i forhold til maskiner, eller i forhold til dem to er det... at de ikke kan vi samarbeide? Fordi det er utstyr fra 19 pil og bø. Som... hos hesten... og det lager sikkert sinnssykt mye lyd når vi drar den av gårde. Så hvis hestene stikker, liksom, så springer de etter seg da, med knivblad. Med så voldsomme krefter i sving, så må det jo være en del fare involvert. Klart, dette her er svære greier. Hvis den løper ut med det, så kan det være skikkelig farlig. Altså, det er ikke bare, kan jeg si, den kan jo ta beina på katten, for den saks skyld. Det er det mange som har opplevd sånne ting. Ja. Men den kan jo ødelegge seg selv, altså, reise ut en skrent og sånne ting. Det er tungt, det er jo sikkert et par hundre kilo, så man skal ha respekt for redskapene. Det her må man prøve i praksis, Ola Kopp. Skal vi se da, om det blir noe slått her. Det går jo riktig bra. Ja. Jeg skjønner at dette er mer effektivt enn å bruke jå. Ja, det er effektivt. Thank you.
Hvis du bare svinger de inn her. Utfordringen ved å bruke den maskinen er jo at den er veldig gammel og slitt, og vi har jo ikke brukt sånn maskin før vi. Så vi måtte jo bare prøve oss frem litt i starten. Jeg har kjørt en del hest, men det er jo bare en hest da. Knekker vel setene her, ikke riktig. Ok, good luck. Så det er litt annerledes å kjøre to. Men det går bra. Den 100 år gamle slåmaskinen fungerer bra og er svært effektiv. Men det manuelle arbeidet går ikke like fort. Utfordringen nå er å få de enorme mengdene med korn buntet og hengt på staur i tide, til mentor kommer for å godkjenne ukesoppdraget. Og det er derfor godt for deltakerne at arbeidet med inngjæringen til hesten har forløpt uten problemer. Sånn. Da er vi ferdig. Jeg tror vi skal være fornøyde. Ferdig. Kjempe. Kjære Eirik, takk for alt. Selv om far ikke ville vite av meg, har du alltid vært min broder. Nå er jeg klar til å ta over gården. Det blir ikke enkelt. Må Gud gi meg den styrke som behøves. Eilif. Oi! Oi, oi, oi. Nå er jeg klar til å ta over gården. Da vil jeg fortelle gjengen. Ja. Nå blir det... Nå smeller det her. Nå går vi i krig. Hva skjer da? Fått et brev på grava. Nå kommer det til å smelle her. Nå blir det fin av i krig. Nå blir det krig på gården. Hva faen? Ja. Det var jo et brev fra den der Eilef. Han er vel ventet å komme hit og lage noe trøbbel for oss i den nærmeste fremtiden, så jeg er veldig spent på hva han har kommet med, egentlig. I neste episode av Farmen, søndag 21.40. Mens deltakerne jobber hardt for å komme i mål med ukesoppdraget, forbereder Marianne seg til tvekamp. Oi, gikk det bra? Ja. Bruker du både ryggen og føttene og armene og trekke samtidig? Motivasjonen er kjempehøy, og jeg skal virkelig kjempe. Andreas får seg en overraskelse på sitt kveldsbad. Og da tenkte jeg at det her får bare stå til. Jeg kan ikke være så rigid at jeg må gå 100 meters omveier for dette. Det blir høy stemning når spillemenn kommer til gården. Det Endre som er ladiesmann, han sikler etter jentene hver eneste dag. Det er ikke meg som er ladiesmann inne på gården, jeg blir venner med jentene. Jeg. Og valget har falt på... Marianne velger andre kjempe til tvekampen, og taperen må forlate farmen. De andre mener at Ragnhild og Elin unnasluntrer arbeidet. Se hva som skjer når Kristina konfronterer dem med det på TV2.no akkurat nå. Vinneren av Farmen får en hytte av typen Aurora 994, levert av Saltdalshytta. Premien har en verdi på 800 000 kroner. En ny Kia Sportage med en unik 7-årsgaranti til en verdi av 350 000 kroner. Bilen er levert av Kia Norge.
boligalarm med innbrudd og brandsikring, samt 3 års vektertjeneste. Premien er levert av Sektoralarm. Følg med når Farmen fortsetter på søndag her på TV 2. Maren var bare 20 år gammel da hun reiste til Romanias hovedstad for å jobbe og leve sammen.